Pa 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 pa. Kan du komme? Kan du komme? Må du sove? Må du sove? Skal han spise? Skal han spise? Vil hun drikke? Vil hun drikke? Kan jeg sitte? Kan jeg sitte? Må jeg vaske? Må jeg vaske? Kan jeg spørre? Kan jeg spørre? Må vi rydde? Må vi rydde? Kan du vise? Kan du vise?